Det var februar, en tid da alles tanker kretset om hjerter og blomster. Hva er dette? Kjære Tom, du er en søt katt. Hilsen din hemmelige beundrer. Og hva er det? Det virker som to kan leke den leken. Kjære Jerry, du har vakre ører. Å, makan, tro det eller ei. Dette gjør de vært. Plutselig fikk heftig dørbanking slutt på all romansen. Der tok jeg visst feil. Beklager at jeg buser inn på denne måten, men jeg trenger desperat deres hjelp. Det var Matilda fra Matildas bakeri i den andre enden av byen. Unnskyld at jeg holder på denne måten. Jeg vet ikke mine armer ro. Åh, nei takk. Som tenksomt. Takk, du. Tom gjorde sitt beste for å vinne kattejentas hjerte. Faktisk har noen stjålet hjertet mitt. Er dette en jobb for detektiver eller en jobb for amor? Det var her det skjedde. Her i bakeriet mitt. Jeg baker kaker, paier, alt mulig godt. Men tyven tok ikke noe av det. Han stjal denne, min hjerteformede kake. Denne spesielle kaken ble laget til den beryktede gangsteren Laban Søtann. Og inne i kaken var det en enorm diamantforlovelsesring. Han ba mamma bake kaken, så han kunne gi den til kjæresten sin i morgen. Men nå er både kaken og ringen stjålet, og jeg frykter hva han vil gjøre når han finner det ut. Vær så snill, dere må hjelpe meg. Å, veldig snill til deg. Takk, du. Detektivene bestemte seg for å jobbe inkognito som baker. De forsikret Matilda om at de ville løse saken før Laban Søtann kom tilbake. Hei, hengehuer. Jeg skal hente deg kake. Hei, det er noe kjent ved dere to. Dere minner meg om to privatdetektiver som fanget meg en gang. Jeg kommer for å hente kaka. Ja, den hjerteformede kaken. Den er ikke helt klar ennå, men ta det med ro. Du kan hente den i morgen tidlig. Den bør være klar, ellers... Det var sent, og katten og musen var ikke nærmere en løsning på forbrytelsen, men de hadde en plan, en fell. Ok, jeg har satt en nøyaktig kopi av den originale kaken i vinduet. Hvis tyven kommer tilbake igjen, er dere her og fanger ham. Lykke til! Det er noe muffins med denne spaningen. Jeg hadde ikke ventet det, men der var han. Forbryteren var Tuffy, en beryktet liten spirvipp, en forbedringsanstalt rakker og en tøff kjeksas. Ok, dere tok meg, men hva så? Jeg bare hjalp bestevennen min Winston. Stakkaren er mutters alene på valentinsdagen, så jeg tenkte jeg kunne muntre den opp en kake. Har dere noe imot det, kanskje? Vent nå litt. Hvem skal betale for dette? Og hva med den forsvunne kaken?